en der, og en der, og så ligger det en på madrassen her. Og så her inne, i det svære rommet her. Så denne madrassen her er jo egentlig bare nå stablet, men så er det en her. En her, en der, og en der. Intimt og godt. Intimt og godt. Du skal være gode venner, og du skal trives som familie da, for å klare å reise på tur med så mange. We were in Norway the last 2 weeks, and we are going back to Kristiansand. But first we want to go to the Preikestol, so that's why we are here. Okay, so you came because of Preikestolen? Yes. Okay, have you been there already? No, we are leaving today to another place, and tomorrow the first ferry we are going to the Preikestol. And how has Norway been so far? Very great. So what do you think of Ølberg? That's the place. Mais vous venez répondre les jeunes, non? Jeg sier det er cool. Veldig fin camping. Veldig fornøyd faktisk. Aldri vært her nede. Så jeg ble overrasket faktisk hvor fint det var. Hva var grunnen til at dere dro ned hit? Grunnen var fordi at jeg skulle hente min sønn i Stavanger. For å fortsette ferie med han. Og hvor lenge har dere vært her? Vi kom på fredagskveld. I love it to come to a beach with sand. And yeah, yesterday it was a beautiful weather, so yeah, it feels like a holiday where you can do anything, like Spain or yeah, something like that. Hva er det beste for mor da med å campe sånn som dette? Å slippe løs ungene. Ja. Å slippe løs ungene og la de få lov å oppleve nye ting og leke på stranden og gå ut og finne nye venner og møte masse mennesker. Har du blitt kjent med noen nye unger? Ja. Ja? Fått nye venner når du har vært her? Mhm. Og så har jeg vært på lekeplassen her. Hva er det beste med å være på ferie? Bare på lekeplasser og spille fotball. Da vi så denne plassen her, så måtte vi bare bli her litt til. Ja, ja. For det var liksom, åh, det er jo helt hvite stedene, her må vi bare være. Ja. Så vi hadde tenkt å reise videre, men vi blir. Ja.